en skolevei. Og det skumle kommer sikkert til å hende meg. Det er langt å gå for oss som er så små. Jeg er redd, det kan du vel forstå. Jeg tror jeg setter meg ned på denne stubben og hviler meg en stund, jeg. Når jeg kommer fram til skolens port, er det for sent å gjøre det jeg skulle ha gjort. Alle leksene som vi har fått, har jeg låst inn i min skuff, det ligger trygt og godt. Og hvis jeg blir spurt, må jeg svare noe surt, men jeg finner sikkert ikke på noe. Kanskje jeg skulle legge meg litt på det granbaret der og slappe av litt til? Når mattetimen ebber ut, gleder alle seg til friminutt. De skal ut og le og more seg, men det tøkker jeg for. Tenk om noen erter meg. Jeg må gå et sted hvor jeg kan være i fred, sånn at ting lurer på hvordan alle de andre i klassen har skaffet seg kamerater. Hvordan gjør man egentlig det? Jeg kan jo ikke bare gå bort til noen og spørre om å være kameraten min, når han allerede har en fra før. Noen av dem har til og med mange kamerater. Tenk om noen ville spørre meg, da tror jeg ville svare nei. For de ville sikkert kjede seg, og de syns nok ikke at jeg var noe flink og grei. Det er bedre da å gå bort derfra, late som man er litt glad. Han var lurere enn reven, han var sleip som en ål. Han var fan av Maradona, og han skåra masse mål. Jens! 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 Før han brente av en ball. Når han skrudde inn et frispark, var han alltid like kald. Hele stadion sto om måten når de så hvor ballen gikk. Det var stanga inn i krysset, det var årets beste kick. Jens! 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 Han sa ja, bare bra, du er jo bestemann i faget. I finalen i Paris laga brassene hens. Det ble straffe, det ble mål. Og det målet skåra Jens! Jens!